Arild, jeg tenker på deg hver eneste dag, og det ikke tull engang. For sist vi var sammen, så lagde du en herlig tegning hvor, som illustrerer at jeg stjæler bilen til selveste Donald Duck. Med et stort smil fyker jeg går i Donalds bil, og Donald kommer illsint løpende etter og skal ta meg igjen. Men nå viser det at du har ikke et forhold bare til meg, men du, Donald og T-banen, der er også et eller annet. Ja, altså vi har jo vært så heldige å få med en historie i denne fantastiske jubileumsboken. Ja. Og jeg har jo et forhold til T-banen. Altså jeg vet jo, selv så fylte jeg 50 for 2 år siden. Så det vil si at T-banen da ble født i 66, jeg er født i 64. Og i 1980, det var egentlig da tegnekarrieren min begynte. For da var jeg her i Oslo, og jeg var på Norway Cup, spilte fotball. Og ja, hvis jeg går litt rart nå, så er det på grunn av at jeg har en fotballstrekk i leggen. Åh, idrettsskade! Idrettsskade! Så da var jeg på Norway Cup, rett her borte, og tok T-banen til Manglerud. Og det var da jeg lærte, er det noen her som har hørt den vitsen om bensinstasjonen? Manglerud bensin? Det fungerer den? Synes du den? Nei, du er 97 år, vet du. De fleste her er jo knapt 60. Men hvis du sier, mangler du bensin? Ja. Hvis du sier det uten skare, så blir det... Mangler du bensin? Der har du den. Ja. Nå var den oppsatt. Ja, det var den oppsatt. Men anyway, så...